akkurat nå, ja, de kan ikke være så gjerrig på ammo, altså. Det må, jeg har ikke finnet noen sånne steder hvor jeg kunne ha refillet ammoen en gang, heller. Jeg håper at ikke de er så jævlig gjerrig på det, for det var vel de eneren eller toeren som, som de var faktisk veldig gjerrig på det greiene der, og kom jeg til steder hvor det var så jæklig masse fiender, og jeg hadde jo fader ikke ammo til det. Så det er jo litt bullshit, da. Må gi meg ammo til det greiene her når ting skjer. Går som alltid bare tilbake til hagla, for det er det jeg har ammo på. Faen, hvor de tåler, da. Snart har jeg bare pistolen. Helvete. Åja, såpass, ja. Her har jeg ikke ammo til. Åh, dæven, det var litt større, dude. Hva er det? Jeg vet ikke hva jeg har ammo til engang. Helvete. Jeg vil ikke bruke den. Jeg faller alltid ned! Fuck de høla her! Holy fuck. Splatt, sa de. Håper jeg det kommer en sånn refill ammo-shit snart. Det går jo så mye ammo når det er så jævla mye fiender og drit. Skjoldt ut da. Hva fuck er det? Hva skal det? Mega health. Det. Jesus. Helvete. Oh, damn. Helvete. Fuck off. Ah, nei. Shit.
veldig feil våpen av fremme. Jesus. Nå får jeg ikke bytte av våpen, nå får jeg ikke det. Aha! Au, fuck. Jeg vet hvorfor jeg ikke får bytte... Hvorfor får jeg ikke bytte av våpen? Der. Nei. Åhå, dæven. Holder ikke at du... Jeg får ikke bytte av våpen! Ja, ja, da ble det bare pistol. Nå får jeg bytte av... What the fuck? Oi, oi, oi. Gi meg en sånn ammo crate drit, vær så snill! Jeg vet definitivt hva jeg skal oppgradere neste gang jeg kan oppgradere noe liv eller noe, så skal det faen meg bli ammo. Skal jeg over her, eller hvor er det... Jeg trenger ikke liv, jeg trenger ammo. Hvor ble det hagla supershotgun nå? Kast deg nå, eller? The fuck, ok. Der. Fyll opp ammoen. Holy shit. Det var faen meg på tide. Der var shotgun. Faen ikke hvor den ble. Ja. Okay. Det er ulempe med at det gir deg så mye ammo, er at du vet at det kommer til å skje masse skitt. Speed eller what the fuck? Ja, prøv å treffe meg nå! Det er bare å fyre løs. Holy shit. Åh, det var mye skit, ass. Holy crap. Men, nå hadde vi ammo til det, så da var det greit. Det er ikke alltid vi har det, ser du. Men det hadde vi nå. Faen, det er så pust der. Ok. Åh!
Let's... Security clearance required. Access denied. Ja. You cannot send a team in to retrieve it. I am the head of this corporation. All your work and discoveries here belong to me. He was mine before you even found him. Access granted. Oh, damn. Det var bra at jeg brukte litt boost der, tror jeg. Hvis ikke så hadde det gjort veldig vondt. Fikk vi litt mer tokens? En, ja nei, vi må ha tre for å bruke noe der. Skal vi se. Ok, var det bare... Jeg skulle denne inn, ja. Ja, for nå er jeg tilbake. Her har jeg vært, har jeg ikke det? For nå kan jeg inn her. Ok. Access granted. Det er ikke bra. Jesus. Digger deg nagle her, altså! Fy faen, oh badass! Nå skal vi ta tog! Jeg må se om det er noe. Oi, oi, oi. Det var den, ja. Hell on Mars. Nice. Continue. Advanced Research Complex. Nei, så lenge jeg har ammo, så er det greit. Da kan fiender poppe opp som bare det. Men hvis ikke jeg har ammo, sånn som dere så nå i stav, og jeg slåss mot den gigantiske ene duden, så brukte jeg opp de 2-3 skuddene jeg hadde på hagla, og så ble det skiftet til assault rifle, som jeg hadde 2-3 skudd på, og så ble det byttet til minigunneren, og så det var liksom, de gikk bare gjennom våpenet da. Oi. Daven. Smasher jeg noen knapper her. Men ja, så lenge jeg har ammo til det, og ikke det blir, kommer det i sånne situasjoner hvor jeg bare har et par skudd her, et par skudd her. For det blir bare kleint. Jeg vet hvor langt vi har kommet i det spillet her, eller? It's time we meet in person. My office is on the second floor of this facility. Jeg kan ikke bevege meg, da. Der, ja. Second floor. Igjen så må jeg bare se om det er noe ammunisjon eller et eller annet. Det var heldigvis en sånn ammo crate på denne stedet vi var. Jeg håper at det kommer igjen, og at ikke de er så jævlig gjerrige på det. Jeg har helt glemt å bruke motorsaga. Igjen, ja, men... ...design and production center uses cutting-edge technology and fabrication techniques to prototype everything from robotics to weaponry to subspace communication systems. Demon presence at top stage. Bitch. You don't mess with me. Secret her. Her er det. Oi, what the fuck? Her er det ting som har skjedd. Det dro opp av seg selv, ja. What the fuck? Automatisk. Ok, ja. Vet da. Ja, det var et eller annet der i et huet. Uff da. Ok, ja. Til deg også. Kan jeg komme meg inn der? Nei. Det kan jeg absolutt ikke. Jeg skal inn der da.
som man bare finner riktig inn her, vet du. In this way. Bitches. Bitches, what the fuck? Ow! Get the fuck out of here. Hitting me like that? Å, det var en sånn din, ja. Den er slutsig vi har fått. Nå skal jeg oppgradere ammoen. Og da tror jeg den fyller opp ammo også, faktisk. For jeg trenger mer ammo, for nå i det siste nå så har jeg gått veldig mye tom for ammo, og det er ikke greit. Der ja, fylt opp ammo. Veldig nice. Jeg bruker pistolene på de små dudene der. Jævlig mange av dine. Skal jeg åpne opp her, eller? Access denied, kanskje? Ja. Shut up. Asshole. Look upon the faces of these extraordinary men and women. These are the best and brightest bombs. Sitt fast. Når du kommer nærme med den hagla, så er det ganske fucked, altså. Der var han fucked av den hagla. Det var deilig å se. Fuck de showbibane. De kan ta seg en bolle. Det kan egentlig han duden der også. Kjapt han å bytte til den, ja. Shut your head off. We are not advancing enough applicants and our faith is nothing without believers. We cannot conduct our work without them. Our work. And what kind of work is it that you're doing, Olivia? I haven't seen a report from your team in months now, have I? Can I trust that you can maintain your distance and control of the situation? Of course. I believe in our work, but in order to make progress, we will... Progress? Progress, Minerva? Sacrifices. This isn't progress, it's madness. The board understands the peculiar nature of your work, and no one is in the dark on what those sacrifices mean to mankind. But your judgment is no longer considered sound. Jeg vil ikke kalle du gærne, altså. Kalle dame gærne er veldig risky. Men han er robot, så han er ikke mann, så han vet ikke... Han er ikke klar over den risken der. Wow! Bomba. Shot you in your ass! Det er noen greier her nede. Prøver å få en sånn multiple kill-greie, for det var... Det var en... hva heter det? Et quest, eller en sånn objective. Objective heter det. Ja, vi er vel klare egentlig. Bare jeg får bytta til super shotgunen min, så kjører vi på. Oh, hei! Vente litt med deg. Au. Jeg bomma. Åh! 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 Digge! Yes! I am so fucking... powerful! You want some? De holder seg unna nå, vet du. Det er smart av de, det. Hohohoho! Jesus! Ja, nå kommer dere, Røtte! Nå kommer dere! Ikke dumt da, men... Det er litt feikt også, da. Granada for you! Bam! Deilig! Deilig granat. Åh!
Nope. What's up, bitch? Det har jeg ikke sett på en stund. Det er den nursen fra Dead by Daylight, jo. Teleporterer seg rundt som en feiging. Jævlig! Prøver å gå bakover for å slippe litt av folk, men de er faen meg overalt. Der, ass. Det er to skjolder der. Det er faen ikke greit. Det er en, ett liv igjen. Ja. Jeg skulle spart den berserken til, eller hva noe enn det heter for noe, den skulle jeg spart litt. For det ble plutselig jævlig mye drit.